satt vi i gang. Yep. Off. Da vi i gang. Da sier vi velkommen inn i finalen i den første Mammoth Star Cup 2 Championship. Finalekampen, eller noe i den duren. Da har vi oppe til venstre GL Cheesy Junk, som den rosa Surgen. Og nede til høyre Crosspuss. På Shakur's Plateau har vi Ico fra Apophis. Dere må ta dobbeltsjekke at jeg skrev det riktig. Skal vi se. Ganske rett frem. Apophis. Ja. No to peace. I guess. Jep. Veldig kult at vi har cross positions her. Hvor er det Ichigo sender overlorden sin? Hvor har han tenkt seg på tur med den? Nummer to eller nummer én? Der ja, nummer to. Nå har han rettet opp på den heldigvis. Litt sånn henger igjen fra forrige game kanskje at han scouter naturalen sin, hvem vet. Nå ser han dronescouten fra Cheese Junk, og det som er greia med en dronescout er at det indikerer vanligvis et hatch første bild. Så nå spørs det da. Kommer Ichigo til å tenke at ok, dette er et hatch først, og kommer han til å gjøre noe reaktivt basert på det? Kommer han til å spille annerledes, eller kommer han til å bare tenke at ok, det er en drone skal jeg ta hatch først, og ikke gjøre noe mer med det. Det blir spennende å se. Jeg ser at Cheesy Junk er i plagsom med dronen sin også. Annoying.com. Doesn't matter. Det er stort sett bare å ignorere det og la det gå sin gang. Spanningpolen har blitt lagt ned, og ja, som du nevnte, Hatchery er på plass. Alt av Overlords begynner å komme inn i gode posisjoner, så man får se alt som kommer inn og ut av motstanderen sin base. Mm. En av de herlige tingene i set-to-set. Det ser ut som Cheesy Junk posisjonerer den første Overlorden sin over... Det ser ut som han er mer interessert i å ta en titt over ekstraktorene, eller gassen, til Ichigo. Heller enn å sende den rett inn i naturalen, eller ha full oversikt over fronten. Han bruker heller sin andre overlord til det. Så han får full oversikt over gassen her. Og det kan tyde på at Cheesy Junk kanskje er interessert i å dra det over til et litt lengre game. Ellers er det bare en forhåndsregel han tar om at i dette gamet så skal jeg ikke glemme å ha full oversikt over gassen. Det er et move jeg liker veldig godt. Vi ser for øvrig at Ichigo på sin side gjør litt av det samme, men han trekker overlorden nedover. Så han kommer kanskje ikke til å huske å plassere den tilbake, og kan få litt mindre informasjon enn det Cheesy Junk kanskje får i midgamet, for eksempel. Men skal vi se. Her er det et tidlig bailing nest på gang, fra godeste Ichigo. Og en stor drone transfer til natural. Jeg må bare kommentere det. Det er ikke en bra ting, det vi ser her nå. Når han transferer disse fem dronene, husk at han er fortsatt på en liten økonomi. Han har gått 14-14. Du har ikke evig med droner når du går en 14-14. Så selv om han pumper ut en full inject med drones i main, så kommer ikke det transferet til å lønne seg. Han har fortsatt haugvis med mineral patches i mainen, som det ikke er to droner på engang. Så jeg stiller meg litt uforstående til den transferen. Men det er bare en liten detalj i forhold til det store bildet her. Hva er det som skjer da på fronten? Hva er det som skjer oppe? Han blir spottet! Bailings! Yeah! Oi. Men, se der. Han får tatt ut sørlingene som slo på bailingen, og den ene bailingen ble reddet. Det er faktisk overraskende huge. Men, Ichigo har ikke noe til å backe opp dette pushet med. Han får gått rundt, og han får stoppet mining i. Får han tatt ut droner? Oi, får tatt ut larver. Ok. Men han får jo ikke utrettet... Cheesy Junk bare
Han har stein ansikt, han bare... Ja, du har Banix, det gjør ikke noe, jeg bare fortsetter å mine, ja. Og det er helt riktig avgjørelse. Det var ikke 20 droner der, det var bare 3. Så det var ikke så mye Ichigo kunne gjøre på en annen side. Så commit han ikke for mye heller, og har 28 droner hjemme. Wow, han drona som en helt bak det. Men kommer han nå til å stå imot dette pushet til Cheesy Junk? Fordi det er et ganske stort push. Absolutt, det er mye lengst. Cheesy Junk har lagt mye. Cheesy Junk har lagt veldig mye i det pushet her. Han er avhengig av å få gjort damage. Kommer disse Banixa til å gjøre noe? Wow! Tok mye skade på de Blinksa. Men naturalen er helt åpen. Det er bare 2 defensive Banixa. Og det kommer en så mange links inn. Og det er ikke dobbelt queen i rampen heller. Og Ichigo er i så mye trøbbel akkurat nå. Og 2 Banix har tatt så mange droner. Alle er røde. Og Linksa kan plukke av så mange droner om de bare vil. Men Cheesy Junk velger å gå for queen i stedet for. Det er litt merkelig. Det er 5-6 droner som kunne blitt snipet. Men han har fortsatt så mange links, så... Dette er så vanskelig for Ichigo. Cheesy Junk leder med 3 droner. Han fikk equaliza så utrolig hardt nå. Ikke bare equaliza, han ligger så langt foran. Han har en 3 droner ledelse. Men det er ikke alt. Han har flere units. Han har double queen. Og Ichigo må... Wow, enda flere droner som ble skadet rødt der. Ichigo henger i en syltynn tråd, hva skal man si liksom. Han har ingen queens til forsvar. Han har knapt råd til nye banings. Og han er fortsatt under konstant press. Han mister banings. Han har ikke råd til å miste de baningene. Åh, ikke gode nok trade fra Ichigo. Det er så teknisk å holde i en sånn posisjon som det er. Du har ikke råd til å miste én baning med mindre du trader. Eksepsjonelt bra. Men det, Ichigo fikk ikke de eksepsjonelt bra tradesa. Han må gulle med hver eneste baning for å komme tilbake fra det game, eller komme tilbake i det game her, og det går ikke. Det er nesten umulig å komme tilbake herfra. Så kan Ichigo klare å få til noen form for mirakel her og komme tilbake? Depends, som du ser. Som du ser så er det veldig, veldig lite for han som er ute. Åh, Cheesy er på to gass. Han er på to gass, ja. Da er det dobbelt gassprest som kommer fra Cheesy Junk nå. Oi, Ichigo hadde ikke råd til å miste de baningsa. Han glemmer å skifte Q opp banings og mister en og en banings i små grupper med links. Det er ikke det du har lyst til i en posisjon som det er. Åh, nydelig splitting av Cheesy i tillegg. Ja, hva fin splitting fra Cheesy Junk. Har du sett? Wow. Han trenger ikke... Han mister noen banings, men det har ikke noe å si. Han leder med så mye makro, han kan tillate seg selv å spille sloppy. Nå kommer det 2 banings inn i linja. Ichigo må trekke alt, han har ikke noe income akkurat nå. Og der kommer Linksa og bare forsyner seg av dronesa som løper rundt som dumme sauer, og det er ingenting de kan gjøre. Mere banings kommer å bli morfa. Queen er nesten død. Og vi kommer til å få en kjapp. Kjapp første game. Ja. Det er ikke over helt enda, men det er bare et spørsmål om tid. Cheesy Junk sitter på solide 28 droner. Men hovedforskjellen her er at Cheesy Junk kan støtte produksjon fra 2 hatcheries med double queen.